Vikinger. Vi kjenner dem som fryktløse og voldelige karer. Men spiste de virkelig fluesopp? Og hadde de egentlig horn i hjelmene sine? Vel, vi kan ganske sikkert si at hjelmer med horn, det er feil. Og om de spiste fluesopp er nok ganske tvilsomt. Det gikk nok mer i fleinsopp. Men visste du at vikingene var veldig jålete? De hadde øyesminke, smykker, tatoveringer, og de gredde hår og skjegget sitt. Litt som noen av oss gjør i dag. Likevel er vikingene temmelig fremmede og ukjente for oss. De trodde på Odin, Thor og på Frøya, og på jotner, alver, dverger og troll. Til og med på noen uhyrer. Og offring av dyr var en del av den norrøne religionen. Vikingene kom fra dette området, og herfra reiste de øst, vest, nord og sør. De rodde og seilte over havet på plyndringstokt, krig og oppdagelser. Det gikk forresten med 1,5 tonn ull til ett seil. Ikke rart saueholdet økte i vikingtiden. Vikinger var vikinger på grunn av skipene, som var bygget med avansert teknologi. Noe av trikset var at kjølen ikke stakk så dypt, noe som gjorde at skipene gikk raskt gjennom vannet og kunne seile langt inn på grunt vann. Dermed kunne vikingene komme overraskende på fienden. Dette var årsaken til vikingenes suksess, men det må også sies at andre europeiske land på den tiden var litt svake. Vikingene må ha likt å krige, for de var leiesoldater i kriger i utlandet. Og de tok og de tjente vanvittige rikdommer. Men ikke bare gjennom plyndring, de drev faktisk også med fredelig handel og brakte fine ting med seg hjem. Det var lite ledig jord å dyrke i Norden. Bosetting på øyer, blant annet i Nordsjøen, ble løsningen for mange. Vikingene levde i høvdingesamfunn, og de livnærte seg av jordbruk. Folk bodde i langhus som kunne være opp til 80 meter lange. En høvding var sjef i ett område, mens en annen var sjef i et annet. Høvdingene kunne ikke bestemme over bøndene uten at bøndene godtok dem som sine ledere. Og for å bygge allianser holdt høvdinger fest. Og fester, det var politikk. Den største tabben var å servere for lite øl. Da kunne høvdingen tape ære og miste støtten fra bøndene. Det ga også ære for vikingene å dele ut rikdommene de hadde plyndret eller kjøpt. Fine gaver gjorde bøndene lojale mot høvdingen, som til gjengjeld beskyttet dem fra andre høvdinger. Vikingtiden startet på 800-tallet og sluttet rundt år 1050. Da møtte vikingene for sterk motstand. Nå ventet statsdannelse og ny religion, og mange av ideene og kulturen som vikingene hentet fra Europa lever fortsatt i Skandinavia i dag.